kjære vakre vene lekte, skål! Vi kom inn i dag med litt sånn tidlig følelse, du vet, det første gang du invitert til selskapet hos noen, og alltid har jeg lyst til å bli invitert til selskapet hos. Jeg har alltid hatt lyst til å bli invitert til Leknes. Så det endelig kommer den der gullkanta invitasjonen. Så er det jo en ting som opptar oss veloppdragende som vi er. Hva slags gave skal vi gi Leknes? Jeg skal love deg, jeg har vært gjennom mye. Nei, det blir ikke en ny ved. Nei, det blir ikke gul badevann. Men en sen kveld, når vi satt der og tenkte på, vi tenkte på Nord-Norge, vi tenkte på Lofoten, og vi tenkte spesifikt på dere, så tenkte vi, herre faen, er det noen mennesker i verden har mer lyst på enn en tom fuckingsbrugge? Thank you.
I'm
Set the